President, etter å ha lyttet til debatten så langt, så føler jeg et visst behov for å gjenta hva vi faktisk er invitert til å diskutere. Interpellasjonen lyder om det er behov for å stramme inn og klargjøre NRKs vedtekter for å ta hensyn til kommersielle aktører. Det er altså tema. Det er ikke DAB-radio, det er ikke lisens eller ikke lisens. Det er ikke hvorvidt NRK har mye eller lite til drift. Det er ikke et spørsmål om å kjøpe seg plass er en strid med en del av det redaksjonelle arbeidet. Det er spørsmål om å spise en veldig alvorlig og viktig problemstilling, nemlig hvorvidt vi i Norge har det tilstrekkelige rom for å opprettholde en privat eller videreutvikle en privat sektor i forhold til innholdsproduksjon og i forhold til å skape både redaksjonelle produkter og i og for seg rent kommersielle produkter. Det er det temaet vi, som jeg har skjønt, er invitert til å diskutere, og det er det jeg gjerne vil knytte noen betraktninger til. For det første, det er helt klart at NRK har aldri ment å være noen kommersiell aktør, og har heller aldri vært behandlet som noen sådan. Reklamespørsmålet er det eneste av disse temaene som sånn sett har en historie. Og der har jeg lyst til å påpeke, eller knytte noen kommentarer til forholdet mellom NRK og TV 2. Det er det eneste historiske eller erfaringer vi har å bygge på så langt. Jeg tror vi kan si at TV 2 og NRK har hatt en gjensidig god funksjon i forhold til også de politiske spørsmålene. For det første så har NRK lagt an en kvalitativ standard som helt åpenbart har betydd mye for hvordan TV 2 har utviklet seg i forhold til innholdsproduksjon. Vi ser fra land hvor de standardene har vært svakere, at mange selskaper som kunne sammenlignes med TV 2 nok ikke når de kvalitative standarder som TV 2 er kjent for. Og det skal TV 2 ha all ære for. På den annen side så har også TV 2 vist at det går an å produsere TV atskillig billigere enn NRK gjør det. Og det er også en nyttig erfaring å ta med seg i forhold til Stortinget og regjeringens løpende vurderinger rundt NRKs økonomi. Dette er jo da et resultat av at man har holdt en nok så klar grense. Eneste unntaket er jo da reklameplakatene, som vi flere ganger har diskutert. Det er en grense Høyre er opptatt av at skal være stram, og kanskje er det behov for også å se på den. Det vi nå står overfor er jo to andre typer inntekter der NRK utfordrer privat sektor. Det ene dreier seg om å utvikle produkter der man kan ta seg betalt. Altså type ut.no eller yr.no, man kunne jo tenke seg at det for eksempel var en betaling på yr.no. Det er jo det eksempelet som mediebransjen bruker i forhold til å reise spørsmålet om hvor grensegangen her skal gå. Det andre spørsmålet er å legge ut produkter, og at NRK som offentlig finansiert aktør kan legge ut produkter gratis som noen ellers like gjerne kunne utviklet og tatt betalt for. Det er de to sammenhengene som vi nå står overfor og ser på om det er behov for å gjøre innstramninger på. Og der mener Høyre at det er all grunn til å se nærmere på dette. For erfaringen har vist at den teknologiske utviklingen går fortere enn det vi greier å forutse. Et eksempel er jo der hvor er nettreklamen for NRK, der Høyre påpekte at det var behov for å stramme inn, og der NRK tok signalet i utgangspunktet. Vi mener at det er viktig å gå inn på forhåndsgodkjenningen, gjøre en vurdering rundt den på nytt, og holde den opp, gjerne opp imot det man i Storbritannia har gjort rundt spørsmålet om public value test. Dette er et arbeid som må gå fortløpende, fordi både utviklingen i bransjen og den teknologiske utviklingen tilsier det. Høyre ønsker i og for seg sånn sett å svare ja til interpellantens spørsmål, og vi ønsker at det skal være en prosess som setter klare linjer og som skaper et godt og nødvendig rom for at private aktører i Norge skal gis den størst mulige plass, målt opp imot de krav og ønsker vi har som ligger nedfelt i allmennkringkastingsplakaten. Takk.